Ja, jeg heter Jan Lindbekk. Jeg er en frilans evangelist, og i dag skal vi ta for oss emnet rettferdiggjørelse ved tro. Det finner du altså i Romerbrevet, det 5. kapitlet, og vi skal gå gjennom noen av disse versene her sammen. Som du ser, vi går til det første verset. Her står det: «Da vi nå er rettferdiggjort av tro, har vi fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus.» Hva vil det si å bli rettferdiggjort av tro? Eller hva vil det si å ha fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus? Det å bli rettferdiggjort ved tro, det vil si at du kan ikke bli rettferdiggjort på noen som helst annen måte. Det er ene og alene ved tro at dette kan skje. Men hva er egentlig tro? Tro blir betegnet i Bibelen som full visshet om det som håpes, sikkerhet om ting som man ikke ser. Altså det er sikkerhet på ting som man ikke kan se. Det er hva tro egentlig er. Tro er ikke noe diffus, det er noe som du kan holde på, det er noe konkret. Tro er noe som du kan bygge ditt liv på. Og så står det en veldig interessant tanke i Jesajas, det 30. kapittelet, vers 15. Jesajas 30, vers 15, så står det følgende: «For så sa Herren, Herren Israels hellige, dersom dere vender om og holder dere i ro, skal dere bli frelst. I stillhet og tillit skal dere styrke være.» Stillhet og tillit, det er altså det samme som tro. Tillit og tro er en og den samme sak. Så dette her, som når det står her, at du skal bli rettferdiggjort av tro, så er hensikten eller meningen med det, vil det si at du blir rettferdiggjort ved tillit til det Gud har gjort. Ikke noe av det du kan prestere, men bare det Gud har gjort for deg. Vi går litt videre i dette her. Vi går i det andre verset. Det står her at ved ham har vi også ved troen fått adgang til den nåde vi står i, og vi roser oss av håp om Guds herlighet. Med andre ord, gjennom troen så får vi adgang til den nåden som skal hjelpe oss. Og hva den skal hjelpe oss til? Jo, den skal hjelpe oss til å få del og håpe om Guds herlighet. Egentlig det vil si, Guds herlighet, det er den karakter som vi hadde før syndefallet. Og på grunn av at vi mennesker har falt i synd, så må vi få del i Guds herlighet tilbake igjen. Og hvordan skjer det? Jo, det skjer ved tro. Så her kan du se hva som har skjedd i forveien. Det står i Romerbrevet, det 3. kapittel, vers 23. «Alle har syndet og står uten ære for Gud, og de blir rettferdiggjort uforskyldt av hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus.» Et annet måte å se dette på: alle har syndet og står uten herlighet for Gud. Det er en og den samme sak. Og det å stå uten ære og det å stå uten herlighet er en og samme sak. Så det Gud ønsker er at vi skal komme tilbake til det opprinnelige, til å få del i Guds karakter. Men hvordan skjer dette? Jo, det skjer på følgende måte. Det får du altså i vers 3. «Ikke bare det, men vi roser oss også av våre trengsler, for vi vet at trengselen virker tålmodighet.» Og vi kan vel være alle enige om at tålmodighet er noe vi trenger alle sammen. Dette med trengsler, kan man virkelig rose seg av sine trengsler? Kan jeg rose meg at jeg har vokst opp i et hjem med vanskeligheter, med alkoholproblemer, med mye bråk og spetakkel? Kan jeg rose meg av dette her? Kan jeg rose meg at jeg har blitt mobbet gjennom flere år på ungdomsskolen? Går det an å rose seg av dette her? Ja, hvis det fører til det Gud ønsker, at du lærer tålmodighet av dette her, hvis det fører til at du kan komme tilbake til det opprinnelige, så er det verdt det at du har vært gjennom trengsler og prøvelser. Hvis du går til Åpenbaringen, 14. kapittel, vers 12, så har du en interessant tekst der som viser hvordan dette henger sammen med dette med å ha tålmodighet. For der står det i Åpenbaringen 14, vers 12, står det følgende: «Heri består de helliges tålmodighet, de som holder Guds bud og har Jesu tro.»
Altså med andre ord, for å kunne holde Guds bud, så er første kriteriet er at vi må ha tålmodighet. Uten tålmodighet, så har du ikke evnen til å kunne holde Guds bud. Uten tålmodighet, så har du heller ikke mulighet til å ha Jesu tro. For Jesu tro viste seg å være tålmodig, barmhjertig og mild i enhver situasjon. Og det er det Gud ønsker med deg og meg. Han ønsker å føre oss tilbake til det opprinnelige. Og da må vi gjennom trengsler og prøvelser. En forfatter inne som har skrevet mange bøker, sier følgende i en lite sitat. Der står det følgende. Når vi tar imot kraft ifra Gud og kommer til Jesus og sier, jeg har ingenting i meg selv, jeg må klynge meg til ditt kors, da kan himmelen samarbeide med oss, og livet vil bli helliget. Forsøk ikke å slippe unna korset. Det er ved korset vi kan bli i stand til å seire. Det er gjennom prøver og vanskeligheter at himmelen kan fremme et verk i vårt liv som vil resultere i Kristi kjærlighet, fred og godhet. Altså det finner du altså på fast grunn, side 220. Så dette med andre ord, dette at vi skal gå gjennom trengsler og prøvelser, er en del av Guds plan for å føre oss tilbake til det opprinnelige. Og derfor så står det i vers 4, men at tålmodigheten skal føre videre til et neste skritt, og det er at du skal få et prøvet sinn. Et prøvet sinn, det vil si et sinn som har vært testet gjennom vanskeligheter og gjennom prøvelser, men så skal dette her sinnet her, det skal gi deg håp. Fordi det er nettopp det Gud ønsker å gi deg og meg. Vi trenger håp i dag. I en verden som er full av lidelse og smerte, så er det ikke noe annet menneskene trenger i dag enn håp. Og tenk på den muligheten at du får lov å få anledning til å finne håp i disse bibelversene her. Kanskje mange har forkastet Bibelen og tenker at dette er ikke noe for meg. Bibelen er så vanskelig å forstå. Men Bibelen er også full av håp, full av oppmuntring, full av løfter, full av tillitsfulle uttrykk som kan gi deg mening i livet. Når jeg tenker tilbake på min eget liv, hvordan jeg selv levde som en opprører, jeg var en motstander av Gud, og jeg ville ikke ha noe med Gud å gjøre. Men likevel så elsket han meg. Han viste meg sin barmhjertighet igjen og igjen. Og det er det som Gud, han viste meg håp uansett hvordan jeg oppførte meg. Han viste meg kjærlighet uansett hvordan jeg var. Og det er det som står i det neste verset, i vers 5. Håpet gjør ikke til skamme, fordi Guds kjærlighet er utøst i våre hjerter ved den hellige ånd som er oss gitt. Det er nettopp det Gud ønsker å gjøre. Han ønsker å utøse sin kjærlighet, sin karakter i deg og meg. Han ønsker å fylle oss opp med sin guddommelighet, noe som ikke vi har i oss selv. Det er bare Gud som kan utrette denne. Dette er et under. Det er ikke noe annet enn et under. Men Gud, han har en plan for hver enkelt en av oss. Og hvordan han har gjort det, det gjør han ved hjelp av den hellige ånd. Hva er det så den hellige ånd? Jesus sa, disse ord som jeg taler til dere, de er ånd, og de er liv. Med andre ord, disse ordene som du finner i denne boken, Bibelen, er ånd og liv. Det er kraft, det gir innsikt, det gir håp, det gir tro. Og så står det at troen kommer av forkynnelsen, og forkynnelsen kommer av Kristi ord. Det finner du altså i Romerne 10, 17. Så du ser, alt dette her er med og bygger oss opp når du får visshet om at du er verdifull for den du er. Når du ser hvordan Gud klarer å bygge oss opp gjennom den hellige ånd, så kan du også be. Du kan be til Gud. Du kan be om å få den hellige ånd. For i Lukas 11, 13 står det, dersom dere som er onde vet å gi deres barn gode gaver, hvor mye mer skal ikke den himmelske far gi den hellige ånd til den som ber han om det. Det er fantastisk å vite dette her, at
Når vi ber om det, så skal vi få det. Det er fantastisk å få det, ha den vissheten. Alt det dere ber om, tro at dere har fått det, og så skal dere få det. Det finner altså i Markus 11, vers 24. Det som er interessant å se videre, er at Gud sendte sin sønn for at du og jeg skulle få håp om evig liv. Og dette gjorde han mens vi enda var skrøpelige, mens vi enda ikke ville ha noe med Gud å gjøre. Det finner du altså i Romerne 5, vers 6. Legg merke til det som står der. For mens vi enda var skrøpelige, døde Kristus til fastsatt tid for ugudelig. For knapt nok noen ville gå i døden for en rettferdig, skjønt for en som er god, kunne kanskje noen ta på seg og dø. Legg merke til den logikken som han sier her. Altså, en som er god, noen kunne faktisk ta på seg det og dø for et menneske som er rettferdig, et menneske som er godt, som ønsker å gjøre gode ting mot andre. For et slik menneske så er noen villig til faktisk å dø for det. Men så står det i vers 8, et sterk vers. Legg merke til hva som står. Men Gud viste sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi enda var syndere. Mens vi enda var motstandere av Gud, så døde han til fastsatt tid for deg og meg. Det er helt utrolig, denne tanken om at du er elsket. Du er elsket ubetinget. En kjærlighet som overgår all menneskelig forstand. Det var en ung mann som vokste opp i Puerto Rico, hvor hans mor var en heks, og faren var en heksemester. Så i dette miljøet så ble han kalt Satans barn. Han vokste opp med en hardhet og en ondskap som ikke noe barn er forunt. Til slutt så endte han opp i New York, og der ble han bandeleder. Han ble kalt den verste bandelederen i New York. Men denne mannen skulle få lov å få et møte med den levende Gud, fordi det var en forkynner som var ute og gikk og fortalte til denne unge mannen at Jesus elsket ham. Men så sa han, hvis du forteller meg en gang til at Jesus elsker meg, så skal jeg kutte deg opp i 1000 biter. Da svarte pastoren, da skal hver eneste bit fortelle deg at Jesus elsker deg. Dette ble så sterkt for Nicky at han klarte nesten ikke å ta det til seg. Så han måtte kjempe med denne tanken at Gud kunne elske ham som var den verste synderen. Det var helt umulig tanke for ham. Men mens han var i gatekampene, mens han kjempet der, mens han stakk ned folk, så hørte han inni seg, Jesus elsker deg, Jesus elsker deg. Uansett hva han gjorde, hva han prøvde å gjøre, om han prøvde å dope seg helt ned, så hørte han denne røsten som sa, Jesus elsker deg. Og dette ble så sterkt for Nicky at etter 14 dager så klarte han ikke mer. Han kom til et teltmøte, og der overga han seg til Jesus Kristus. Og han fikk en fred og en glede som er helt uforståelig. Den gleden og den freden kan du også få. Hvis du velger i dag å ta imot Jesus og den nådegaven at han var villig til å dø for deg mens du enda var en synder. Tenk på det. Mens du enda var en opprører, mens du enda ikke ville ha noe med Gud å gjøre, så døde han til fastsatt tid for deg. Det er helt fantastisk. Dette er evangeliet i et nøtteskall. Dette er det fantastiske budskapet om at du er elsket ubetinget. Du trenger ikke å pusse skoene en gang. Du trenger ikke å kle på deg skikkelig klær en gang. Du kan bare komme til Jesus akkurat slik som du er. Uansett hva slags fortid du har, så tar Jesus imot deg. Du er elsket. Du er velkommen. Han bare rekker ut sine armer og bare venter på deg. Hvorfor vil du ikke ta imot denne sjansen? Ta imot denne sjansen som Gud kaller deg nå, i dag. Men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi enda var syndere. Det er fantastisk. Jeg husker selv, når jeg var en opprører, da jeg satt sammen med noen kamerater og vi kjørte over Solhøgda, så hadde en kamerat av meg tatt
Valium og alkohol. Og vi kom inn i hver sving. Vi kom inn i feil side av kjørebanen, som ikke det var nok i seg selv. Vi klarte å overleve den turen. Vi kom inn i veldig krapp sving. Vi hadde en 80-90 rundt svingen. Vi var på vei ut for et stup. Men det var en som ville at vi skulle leve. En som holdt igjen bilen for at vi ikke skulle dø. Og det var han som elsket meg, som gjorde at jeg også ventet om en dag. En dag så klarte ikke jeg mer. Jeg måtte kjempe med Gud i lang tid. Men til slutt så ble det for mye for meg. Gud kalte på meg og sa, Jan, i dag, om du hører den hellige ånds røst, forherd ikke ditt hjerte. Da klarte jeg ikke mer. Da måtte jeg bøye kne. Og jeg fikk en fred og en glede som var helt ubeskrivelig. Og jeg måtte ringe til en kamerat av meg. Du, jeg har møtt Jesus. Jeg har møtt Jesus. Han er levende. Han er virkelig. Dette er sant. Ta imot ham. Dette var helt uforståelig for meg. Jeg ble så frimodig. Jeg måtte dele evangeliet med andre. Og det var nettopp det kallet jeg fikk også. Gå ut og forkynn evangeliet. Fortell hva Jesus har gjort for deg. Og det er nettopp det jeg ønsker å gjøre i dag. Og ønsker å fortelle deg at det finnes håp for deg. Uansett bakgrunn. Uansett hva du har vært med på. Så elsker Jesus deg. Han venter på at du skal komme i dag. Legg merke til det som står videre i vers 9. Hvor mye mer, står det. Hvor mye mer? Skal vi ikke da bli rettferdiggjort ved hans blod, ved han blir frelst fra vreden? Tenk på det, at vi var jo på en måte, vi har allerede blitt akseptert mens vi var syndere. Hvor mye mer skal vi ikke da bli frelst fra vreden? Når du tar imot dette tilbudet, for så høyt har Gud elsket verden, at han gav sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men få evig liv. Det er det som er tilbudet til deg og meg i dag. Tenk på det. Vi ble forlikt. Vi ble forsonet med Gud mens vi enda var syndere. Hvor mye mer skal vi ikke da bli frelst fra vreden nå som vi er forsonet? Det er jo et fantastisk budskap. Vi må ta det til oss. Vi kan ikke holde dette for oss selv. Vi må dele det med andre. Og nettopp dette også, når du tenker på det som sto i Romerne 5:5, at vi skal få del i den hellige ånd, at Guds kjærlighet skal bli utøst i våre hjerter. Det er nettopp dette også. Og dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere. Og dere skal være mine vitner i Jerusalem, i Judea, Samaria, like til jordens ende. På denne måten, når du får del i den hellige ånd, så kan ikke du holde det for deg selv. For dette er et fantastisk budskap. Tenk på det, at vi ble forsonet mens vi enda var syndere. Hvor mye mer skal vi ikke da bli frelst fra vreden? Ja, se her, legg merke til det som står videre. For ble vi forlikt ved Gud ved hans sønns død, da vi var fiender? Skal vi så mye mer bli frelst ved hans liv, etter at vi har blitt forlikt? Nettopp dette at Jesus, han er din forsoner, men ikke nok med at han er din forsoner. Han er også din allmektige mellommann. Han er en som stiller seg der i gapet når Satan kommer med anklagene mot deg og sier at du har levd et syndefullt liv. Ja, så har du kanskje levd et syndefullt liv, men har du tatt imot Jesus Kristus som din personlige frelser, så står du framfor Gud som om du aldri hadde syndet. Det er et fantastisk budskap, og jeg vil også lese fra denne boken her som heter Mot historiens klimaks på side 372. 372, der står det følgende. Ved sine forsøk på å bedra og friste menneskeslekten, hadde Satan regnet med å ødelegge Guds plan med å skape menneske. Men nå ber Kristus om at denne planen må bli gjennomført, som om mennesket aldri hadde syndet. Han ber om at hans folk ikke bare må bli fullstendig tilgitt og rettferdiggjort, men få del i hans herlighet og en plass på hans trone. Det er helt ufattelig tanke. Få del i hans herlighet og en plass på hans trone. Bli med andre ord fullstendig gjenskapt i Guds bilde. Tenk på det. Nå som du er forsonet, skal du ikke frykte mer. Fordi
Han som har begynt en god gjerning i deg, han skal fullføre det inntil Jesu Kristi dag. Tenk på det, min venn. Tenk på hva Jesus har gått gjennom for deg. Han svettet blod i Getsemanes hage. Han kjempet for deg og meg. Han ba om at denne kalken skulle gå ham forbi. Men han visste at hvis han skulle slippe den, så måtte du og jeg ta straffen. Vil ikke du ta imot Jesus i dag som din personlige frelser? Frelser fra synd og frelser fra alt det onde som du har vært med på gjennom livet. Han ønsker å komme inn i ditt hjerte. Han ønsker å ta over deg helt og fullt og forvandle deg innifra og ut. Det er dette som er Guds plan med mennesket. Å gjenskape det helt og fullt, slik at du gjenspeiler igjen Guds karakter. Denne her karakteren, den finner du faktisk i 2. Mosebok, 20. kapittelet. I 2. Mosebok, 20. kapittelet, så får du et bilde av Guds karakter. Og der står de nevnt som de 10 bud. Der står de nevnt i 2. Mosebok 20. kapittel vers 1 til og med vers 17. Der står det følgende. Legg merke til det første verset. Da talte Gud alle disse ord og sa: «Jeg er Herren din Gud, som førte deg ut av landet Egypt, av trellehuset. Du skal ikke ha andre guder foruten meg.» Med andre ord, når du tar imot Jesus Kristus som din personlige frelser, så vil du ikke ha andre guder foruten ham. Når du har Jesus Kristus som din frelser, så vil det ikke gjøre deg noe utskåret bilde. Når du har Jesus Kristus som din personlige frelser, så vil du ikke misbruke Herren din Guds navn. For du vil være i fullstendig harmoni med hans vilje. Og da vil også komme hviledagen i hu, så du holder den hellig. Du vil komme i harmoni med hviledagen også. Og det er sabbatsdagen som Gud har gitt menneskene. Du vil også hedre din far og din mor, så du får flere dager her på denne landet som Herren din Gud gir deg. Og du vil heller ikke slå ihjel. Du vil ikke drive hor. Du vil ikke stjele. Du vil ikke si falsk vitnesbyrd. Du vil ikke begjære din nestes hus eller noe som hører din neste til. Alt dette her vil bli en helt elementær sak for deg å gjøre. Fordi når Jesus bor i deg, så kommer du i harmoni med de 10 bud, og du lever dem ut av hjertet. Fordi Jesus har tatt over. Og det er dette som er kallet til deg, min venn. Vil ikke du komme i harmoni med Gud? Han elsker deg. Han vil at du skal seire. Og her skal du høre hvordan du kan seire. Her skal du få høre hvordan du skal seire. Gå til Åpenbaringen 12. kapittel, vers 11. Der står det følgende. De har seiret i kraft av lammets blod, og det ord de vitnet, og de hadde ikke sitt liv kjært like til døden. Skal vi sammen be til vår Herre og Gud i denne stund? Kjære gode himmelske Far, vi takker deg for at du har vært til stede med din mektige ånd. Må du virke på oss, Herre, slik at vi kommer i fullstendig harmoni med deg. At du skal skrive din lov i våre hjertes tavler, og at vi skal glede oss over frelsesplanen. Vi takker deg for det du gjorde, Jesus, at du var villig til å dø for oss. Takk for det du gjør også i det aller helligste, der du går i forbønn for oss, for at vi igjen kan gjenspeile Guds karakter. I Jesu navn.